Lene. Klar for scenen igjen? Ja. Du debuterte i fjor i Sandefjord Open med en andreplass, ikke sant? Ja. Det er noen flere med nå da. Ja, det det. Det bra trøkk i år. Hvor mange det i din klasse da? Det vet jeg ikke. Jeg har ikke sjekket noen ting. Synes det best sånn egentlig. Vi ser jo at jentene i år kjempeflotte, så det blir bra konkurranse. Du føler deg klar? Ja, så klar som jeg kan få blitt. Skal du med i Oslo neste uke også? Ja, det planen. Spennende. Ja. Masse lykke til. Tusen takk. Hva den store dagen her? Ja. Maren Stornes, er du klar for konkurranse? Nå er jeg klar. Snakket litt med Jelani i går. Han sa at dere begynte å jobbe sammen for et år siden, cirka. Ja, cirka et år siden nå. Og det har vært målrettet da, hele veien mot denne dagen i dag? Det har det, ja. Er du spent, eller? Jeg er veldig spent. Det her har jeg gledet meg til lenge. Fikk du sove i natt? Jeg har sovet i natt, men ikke så godt som jeg trodde. Tørst, kanskje? Ja, men det går faktisk greit, altså. Ja. Jeg har klart meg bra. Hva er det du tenker mest på nå? Er du stresset, eller føler du veldig... Altså, Jelani har vært flink med at jeg skal slappe av og ta det helt med ro. Så jeg ligger egentlig bare og chiller. Hvis alle flyr rundt meg, ja, så bare sant. Slapper jeg. Er det mange i klassen din, eller? Ja, det er mange. Det blir spennende å se. Det blir spennende. Masse lykke til. Takk. Det er full stashing. Ja. Prøv. Hei, Mette. Hallo. Hei, Conny. Hallo. Klar igjen? Ja, jeg er vel det. Du debuterte i fjor høst? Ja, i Stavanger. Hvordan gikk det det? Ikke sånn kjempebra. Jeg var så nervøs, jeg. Så jeg stivnet helt, så jeg håper at det blir litt bedre nå, at jeg klarer å være litt mer løs og lede på scenen. Ja. Er du nervøs nå, da? Litt, men ikke sånn som sist, altså. Det går litt bedre nå. Du har fått sove litt i natt. Jeg har sovet kjempegodt, faktisk. Ja, så bra. Det er en god start, da. Ja, så det har ikke vært noe problem. Oppkjøringen har gått bra? Det har gått veldig bra. Jeg har vært litt først nå. Men nå går det greit igjen. Nå har jeg fått drikke litt vann igjen. Så nå er det bra. Dieter og sånn har du gjort sammen som i høst, eller? Forandret noe? Vi har forandret litt. Så vi har egentlig bare sjekket form, og så har vi forandret etter formen. Så jeg har følt at dieten her har fungert veldig greit. Ja. Det gjør jeg. Fornøyd med formen? Ja, man kan vel aldri bli ordentlig fornøyd. Man har vel alltid lyst til å bli bedre. Men så lenge jeg er bedre enn i fjor, så er jeg fornøyd. Masse lykke til. Tusen hjertelig. Det var fortsatt fasen. Nei, jeg får holde. Det er vel den beste formen du noen gang har vært i, mer eller mindre? Ja, jeg vet ikke, det vil jo vise seg senere, men jeg føler jo at det har gått greit. Vekta nå, den var lavere enn noen gang, sa du? Ja, jeg var fødselsvekta min. Ja, jeg har ikke vært stresset, det har vært at poenget var ikke å stille i utgangspunktet. Jeg har ikke hatt noe sånn stress med dieten, og jeg har Walden Farm, for jeg har spist sjokolade til frokost. Kødder du? Ja. Ja, fy faen. Så, nei, det har vært veldig enkelt det. Så det er ikke bare siste ukene du har hatt, hva skal jeg si, konkurransediet da? Som jeg har gått mer fokus inn i de siste ukene, jeg har vært fokusert mer på det. Yes. Eller skal vi bare spørre mat, spise maten sin, det går da seg selv. Ja. Og komme seg på trening. Hvilken klasse blir det? Blir det mensfysikk, eller? Jeg påmelder mensfysikk, men jeg har jo mest lyst til å stille klassik. Men så har jeg lyst til å prøve å kvalifisere meg til Arnold Classic i mensfysikk. Riktig. Hvis jeg klarer det, da. Ja. Men jeg tror nok jeg hadde gjort... Jeg føler meg mer trygg på klassik enn mensfysikk, så mensfysikk, så... Så du har ikke helt bestemt deg enda om hva det blir? Nei, jeg, som sagt påmeldt i menneskesikk, men jeg bestemmer meg på innleggingen. Det blir GP nå neste uke, og... Kanskje Danmark, jeg må se litt. Kanskje Lodet også. Ja. Så, men i alle fall Oslo Grand Prix. Så det blir artig, lenge siden sist. Ja, nå var du stilt til sist. VM i 2006. Og det var Classic? Classic, ja. Så det begynner å bli noen år siden. Det er noen år siden, ja. På tide. Det blir spennende å se den. Ja, det blir artig. Masse lykke til. Takk.